Fra ca. år 700 begynner en handelsekspansjon i Nordvest-Europa, hovedsakelig på grunn av økt etterspørsel etter skinnvarer. Det beste skinnet kom fra de kaldeste områdene, og Skandinavia og de baltiske områdene ble dratt inn i denne handelen. Den aktiviteten gjorde at det ble grunnlagt flere permanente eller sesongpregede handelssteder, som Kaupang i Viken-området, Ribe, Heveby, Birka, Vollin og Staraja Ladoga. I Møre og Romsdal har vi spor etter handel i vikingtida på Leikvin i Sunndal. Her er det funnet mynter av arabiske dirhemmer og klippa tyske mynter. Ingen av dem er heil, de er alle klippa i stykker og brukt i handel. Høvdingen Ottar forteller at han var reist til Bjarmeland på jakt etter de verdifulle hvalrosstennene som han kunne selge på markedet på kontinentet. Det gikk altså en handelsvei helt fra Nord-Norge til kontinentet. Nordvege, Norge, det var en integrert del av Europa. Høvdingene i Norge kontrollerte trolig på grunn av maktposisjonen sin det meste av fjernhandelen og hadde kontakt med et omfattende handelsnett. Handelsvarer, det var skinn, fjær og dun, tømmer og tjære, saltfisk, selskinn, tørrfisk, hvalben, hvalrosstenner, og ifra Østersjøen, det var rav, en av de svært etterspurte varene i Vest-Europa. Noen varer, som skinn, honning, voks og hvalrosstenner, ble eksportert helt til Bysants og Østen. Varer som ble importert, det var silke, krydder, smykker fra øst, mens vin, glass og våpen kom fra Vest- og Mellom-Europa. På markedet i Leikvin hadde de med tørrfisk fra kysten, mens innlandsbøndene kom med kjøtt, jern og skinn. I tillegg ble det handlet med brynestein og reinsprodukter, råjern og kull. Handelsplassene i Norge var gjerne sesongpreget, og der foregikk det varebytte, varehandel og produksjon. Skallekvadene omtaler slike steder som markedet, altså markader, og markedsplasser, kaupanger. Størstedelen av handelsplassene lå langs kysten i nærheten av høvdingsetene. Håndverkerne, eller smeder, som de også ble kalt, betegner bruken og begrepet av ordet i vikingtida. De var til stede på markedene. Vikingene var dyktige håndverkere og utførte et stort mangfold av forskjellige fag. Treskjæring, garving av skinn til sko, belter og bager. Det ble vevd stoffer av ull og lin og sydd klær av det. Av jern laget smeden mange forskjellige redskaper, våpen, beslag og andre gjenstander, som for eksempel nagler til skip. Det fantes også smeder som arbeidet med gull, sølv og bronsearbeider, perlemarkere og kammakere. Våpen- og smykkesmedene tyder på at de arbeidet for høvdingene, som i første rekke trengte de arbeidene de laget. Handelsstedene tillegges av historikere en stor betydning for høvdingene som senter for politisk makt. De administrerte og regulerte handelen, og det var høvdingene som i første rekke drev handelsvirksomheten. Det var derimot ikke økonomisk profitt som drev høvdingene, det var å sikre seg prestisjegjenstander som skulle vise statusen deres, og som de kunne dele ut som gaver til vennene sine. Kjøpmennene kom med gaver som høvdingene trengte, mot varer som de kunne få godt betalt for hjem. Denne vareutvekslingen skjedde nok ofte som gaver og motgavesystemet, slik at vennskap, som er lik en allianse i dag, ble opprettet. Det var også mulig for vanlige bønder å få solgt varene sine uten at de dermed opprettet vennskap med høvdingene. Det var med en handel innenfor markedsøkonomiske rammer ved bruk av vekter. Vekter er funnet i flere kvinnegraver, både fra vikingtid og tidligere jernalder, blant annet en rikt utstyrt grav på Setnes med svært forseggjorte vektlodd og vekter av tynn bronse utstyrt med stjernemønster.
Disse har vært brukt til handel eller til legekunst. Disse kvinnene har mest trolig drevet med lokal byttehandel, i hvert fall som enker.